Hjertelig velkommen til dette webinaret med tema EUs Green Deal og taksonomi. Hva bør ansatte i finans, investorer og forbrukere vite? Og dette webinaret det er en del av et prosjekt med akkurat samme titel og som er et samarbeid mellom Finansforbundet og Norske Klimastiftelse, og som også er støttet av Finansmarkedsfondet. Mitt navn er Anne Hjortveit og skal lose dere gjennom de neste 1,5 timene. Og finanssektoren den har jo en nøkkelrolle på den humpete veien mot en mer bærekraftig verden, og i alt strevet vi ser nå mot å nå klimamålene. Og Parisavtalens artikkel 2c den slår fast at landene har forpliktet seg til å sørge for at finansene styres i samsvar med en vei mot lave klimagassutslipp. Og her hvor de store og de små pengene tar veien de neste årene, det vil avgjøre om man kan nå Parismålene. Og EU står jo helt sentralt i dette arbeidet, og det skal vi høre mye om i dag. Og da er vi inne på dagens tema, og Nanna Ringstad, fagansvarlig for bærekraft i Finansforbundet, skrev på nettsiden Energi og klima forleden at EUs taksonomi er et imponerende godt forsøk på å skape en definisjon av bærekraft. Det er koblinger mellom forskning og klimamålene som er taksonomiens anker og som gjør klassifiseringssystemet genialt. Sitat slutt. Men noen har gjort seg andre tanker om taksonomien. Sjeføkonom i Sparebank 1 Markets, Harald Magnus Andreasen, han sa følgende på Sparebankdagene i Bergen i forrige uke. Taksonomien er et überbyråkratisk makkverk. Så uansett hvordan man ser på dette, taksonomien er her og har kommet for å bli. Og for å belyse hvorfor taksonomien er blitt sånn som den er nå, så har vi tatt turen over til Sverige og fått tak i skikkelig ekspertise. Carl Oskar Olming, du er med oss fra Stockholm i dag. Du er jo da, hei hei, velkommen. Du er jo da Head of Sustainability Strategy, Policy and Governance Sustainable Banking i SEB. Og du har arbeidet internt i EU med dette temaet, og du er derfor her i dag, og for du har nemlig vært Member of EU Platform on Sustainable Finance. Intet mindre. Så du skal innlede om hva er formålet med EUs taksonomi, hvordan er den innrettet, hva er logikken bak dette systemet som noen syns kan virke komplisert, og hva får EUs taksonomi å bety for finansnæringen. Og da blir det anledning for dere som hører på i dag. Det er veldig mange 100 påmeldte. Dere kan stille inn spørsmål, skrive det inn i chatten, og så prøver jeg å stille noen av de til Carl Oskar på slutten. Så hjertelig velkommen, Carl Oskar, og sett i gang. Takk så mye. Takk for at jeg får være her, og god morgen, Leopa. Ja, det, precis som Anne sa så sitter jag då i EUs plattform för hållbar finansiering, och det är alltså en grupp av olika representanter från näringsliv, finanssektorn, NGOs, akademia som rådger kommissionen på hur den framtida taxonomin ska utvecklas. Så att vad ni får från mig idag det är då lite grann om bakgrunden till taxonomin genom European Green Deal, men också EU Sustainable Finance Action Plan som är det mer övergripande perspektivet, och sen går vi ner på EU Taxonomy. Jättebra om ni ställer frågor antingen under eller efter här den här presentationen. Och Anne började prata om Parisavtalet, och Parisavtalet var ju en kan man säga en vattenskiljare när den kom. Men om man tittar på EUs ambitioner så var det ju inte förrän vi fick den nya von der Leyen-kommissionen som verkligen ambitionerna höjdes drastiskt. För då kom man ut med European Green Deal som var verkligen det ramverk man satte för att kunna nå EUs mål om klimatneutralitet 2050 och att man skulle minska växthusgaser till med 55% till 2030. Innan det så var det inte alls så ambitiösa mål. Men för att kunna nå dit så var det viktigt att verkligen gå på realekonomin. Så att med European Green Deal så kom ju ett antal ambitioner för flera olika delar av den europeiska ekonomin. Det gällde hur energiproduktionen skulle utvecklas, hur transportindustrin skulle se ut framöver, hur fastigheter skulle utvecklas, hur jordbruket skulle utvecklas och en del på mer
ämnespecifika så som biologisk mångfald och utsläpp. Men man hade också två delar som inte riktigt handlade om realekonomi som sådan, och det var hur ska vi finansiera det här och hur ska vi säkerställa att det här går på ett rättvist sätt så att inte människor slås ut av det här, och det var ju det här med just transition. Men om vi fokuserar på den finansieringssidan så insåg man att bara med de ambitioner som fanns innan EU Green Deal så hade man insett att vi måste ha en EU Sustainable Finance Action Plan. Men när väl the EU Green Deal kom, så när man räknade på det så pratade man om över 3 000 miljarder i ytterligare investeringar som inte det offentliga kunde genomföra. Och för det så sa man att vi måste ha en förstärkning också av EU Sustainable Finance Action Plan. Någonting som då, så för 2 år sedan när von der Leyen-kommissionen kom, så var ju det här väldigt mycket en visionärt ramverk. Men man kan säga att det här året så har vision gått in till realisering på 2 sätt. På det första sättet så kom någonting som heter Fit for 55 ut i somras, och det var 14 konkreta lagförslag för energi, transport, delvis industri och en del också för skogsbruk, som verkligen handlade om hur ska vi se till att vi skapar prisincitament egentligen för att driva ekonomin i ett sätt så att man minskar på att använda fossila bränslen på olika sätt. Så till exempel European Trading System har ju reviderats och förslag på ytterligare då revidering. Men det kommer inte jag prata så mycket om, utan Fit for 55 är någonting som man får titta vidare på själv, utan jag kommer mer prata nu om EU Sustainable Finance Action Plan och taxonomin. För EU Sustainable Finance Action Plan kom ut för 3 år sedan nu, 2018, och syftet med den var verkligen 3 saker. 1, att skapa en struktur för hur man kan allokera kapital mot mer hållbara investeringar. För kapitalet finns där, men det gäller att hitta ett sätt att verkligen driva kapitalet i samma riktning. Det andra var att säkerställa att hållbarhetsrisker integrerades i finanssektorn på ett sätt som gjorde att vi inte skulle få en finansiella stabilitetsrisker eller ett problem med att vi till exempel skulle få vad man kallar för stranded assets. Och det tredje var att skapa mer långsiktig transparens kring hur både företag och finansiella företag rapporterar. Om vi tittar på det första området, att allokera kapital mot mer hållbara investeringar, så var det första man ville göra att skapa en taxonomi, som redan Anders sa, en klassificering av hållbara aktiviteter, eller bärkraftiga aktiviteter som man säger på norska. Och jag kommer att prata mer om den. Men en annan sak var att man också ville se till att man skapade standarder och olika typer av labeling schemes i Europa, så att kapitalet lättare vet också vilka produkter som är hållbara. Så till exempel så ville man att man skulle skapa en green bond standard och en EU eco label. Och båda de är ju nu i slutfasen av att realiseras. En annan sak var att man sa att när man rådger sina slutkunder som bank och finansinstitut, så måste man också ta hänsyn till hållbarhet. Så både MiFID 2 och IDD har nu fått uppgraderats med olika hållbarhetsinnehåll då, så att man verkligen tar hänsyn till kundens hållbarhetspreferenser. Och slutligen så sa man att det måste också finnas hållbara benchmarks på marknaden, så som det finns andra benchmarks, så att man skapade en climate benchmark reglering där man sa att det skulle finnas både en Paris aligned benchmark och en transition aligned benchmark. När det kom till risker så sa man att det räcker inte med att vi har olika ratinginstitut som tar hänsyn till hållbarhet idag. För om man tittar på korrelationen mellan olika ESG ratinginstitut som tittar på samma
på samma företag så är korrelationen 0,6. Så man sa att vi måste på ett helt annat sätt strukturera hållbarhetsrisker i ratingbedömningar. Man sa också att det måste bli tydligare för investerare hur investeringsbolag tar hänsyn till hållbarhetsrisker i sina investeringar och att de verkligen visar på ett mycket mer standardiserat sätt att visa hur deras produkter har integrerat hållbarhet på olika sätt. Och sen slutligen sa man att när det gäller banker men även försäkringsbolag så måste vi öka rapporteringen från dem när det kommer till hur de hanterar hållbarhet i sin riskhantering. Och man sa också att EBA, alltså European Banking Authority, skulle ta fram ett förslag på hur man skulle kunna integrera hållbarhet i kapitalkraven, alltså prudential requirements. Så nu 2023 kommer EBA komma ut med sitt förslag på hur det ska gå till. Och det innebär då, om någonting sånt skulle genomföras i framtiden, innebär det alltså att banker då skulle få en potentiellt ökat kapitalkrav på det som är skadligt och eventuellt en kapitallättnad för det som är hållbart eller bärkraftigt. Och sen när det kommer till att skapa transparens så sa man att vi måste ha mycket mer detaljerad rapportering från företag som verkligen visar på vilken påverkan de har, vilka risker de står för. Och det måste vara på ett sätt så att vi också kan jämföra bolag. Till skillnad från idag när dagens rapporteringskrav är ganska flexibla och de har i princip inget granskningskrav från revisorer. Och sen slutligen så sa man att vi vill också säkerställa att det finns betydligt mer långsiktighet. Som man sa där, vi måste ha en sustainable corporate governance lagstiftning som säkerställer långsiktighet, säkerställer due diligence och även titta på en bredare sätt av intressenter, alltså stakeholders, än bara aktieägare. Så allt det här var någonting som man sa, det här måste vi göra för att kunna mobilisera alla de miljarder som behövs i den här omställningen. Men så kom man till EU Green Deal och insåg att det här räcker faktiskt inte. Ja just det här måste jag också säga. Mycket av det som man då har föreslagit har redan blivit lagstiftning. Taxonomin blev en lagstiftning förra året och nu kommer då de här delegerade akterna ut från och med nu och framåt. MiFID, IDD har blivit lagstiftning, likadant med Sustainability Benchmarks och det här SFDR. Men vi vet också att det är väldigt mycket som kommer närmaste åren. Så att om man säger från hur det såg ut tidigare när vi i princip inte hade någon lagstiftning runt detta till hur det kommer se ut närmaste åren så är det som en tsunami av reglering av finansmarknaden när det kommer till hållbarhet. Men som sagt, det här räckte inte, ansåg kommissionen. Utan man sa att vi måste ta några omtag för att verkligen säkerställa att vi kan genomföra the European Green Deal och de ambitionerna. Så att i somras kom man ut med något som heter Renewed EU Sustainable Finance Strategy. Och där sa man att vi måste fokusera mer på transition och inte bara det gröna. Inte bara det bärkraftiga utan också det gröna. Man sa att vi måste göra vår strategi mer inkluderande. Vi har mest tänkt på de stora företagen, men hur ska vi få privatpersoner och småföretag inkluderade? Så det var ett annat område man hade ett antal action points på. Och sen lade man väldigt mycket vikt på hur man ska skapa motståndskraft eller resilience i finanssektorn mot den här eventuella omställningsrisken som kommer. Så där handlade det väldigt mycket om att skapa transparens och ännu mer transparens från finanssektorn. Och sen slutligen sa man att vi kan inte göra det här själva. Vi måste få hela den globala finanssektorn med oss. Så därför så har man höjt ambitionerna när det kommer till the International Platform on Sustainable Finance. Och man kan ju då undra, med allt det jag har sagt, hur det hänger ihop? För det är inte så himla enkelt. Men om man ska försöka schematiskt visa vad det är man vill åstadkomma, så kan man säga att om vi börjar hos den privata investeraren eller spararen,
går ju till en finansiell institution och sparar i fonder eller på ett sparkonto som sen investeras eller lånas ut till företag. Och de här företagen, de måste i sin tur ställa ut årsredovisningar som beskriver vad det är de sysslar med. De finansiella institutionerna måste i sin tur behandla det här och beskriva hur deras produkter ser ut, hur de själva hanterar riskfrågor. Och sen måste de ge rådgivning till sina slutkunder gällande deras sparande. Och vad nu kommissionen försöker göra här i det här informationsflödet är egentligen att skapa standardisering med detta. Så att företagen måste rapportera enligt taxonomin. Vill de ställa ut en grön obligation kan de använda sig av EU Green Bond. De måste i framtiden då använda Corporate Sustainability Reporting Directive som definierar mycket mer tydligt vad det är de ska rapportera på. När det kommer till banken och andra finansinstitut så måste vi också rapportera på taxonomin. Vi måste rapportera enormt mycket mer när det kommer till vår riskhantering och hur vi integrerar det både på banksidan och på investeringssidan. Och vi måste rapportera som alla andra enligt Corporate Sustainability Reporting Directive. Och sen när det kommer till att prata med kunderna så definierar man också upp detta. Hur vi ska prata, hur vi beskriver, hur man pratar om hållbarhet, hur man refererar till produkter som har definierats upp i regleringar. Och vad man kan se här då är att taxonomin är som en genomgående tråd i allt detta. Det är en del som hjälper till att bygga andra regelverk på detta. Så med detta så får kommissionen en möjlighet att driva kapital i en viss riktning genom att man klassificerar vad som är hållbart. Man standardiserar hur man rapporterar på det och man säkerställer att frågorna hanteras i riskramverken hos finansiella institut. Så om vi då ska fortsätta med vad är då egentligen taxonomin? Ja, taxonomin är ju ett klassificeringssystem. Så det är ett klassificeringssystem för bärkraftiga ekonomiska aktiviteter. Och det fungerar så att man har kommit fram till att det är 6 miljöområden som man ska klassificera. Hittills har kommissionen bara tagit fram delegerade akter för 2 områden och det är klimatmitigering och klimatanpassning. Och för dem har man då byggt egentligen en klassificeringssystem som identifierar de aktiviteter i den europeiska ekonomin som har störst utsläpp, som har störst påverkan på klimatmitigering. Och det är de ni ser här till vänster. Och för att vara taxonomy aligned, som man säger, alltså linjerad med taxonomin, så gäller det att man först befinner sig i någon av de här övergripande sektorerna och i någon av de underliggande aktiviteterna som taxonomin beskriver. För det andra så måste man kunna visa på att man uppfyller det tekniska screeningkriteriet. Alltså att man uppfyller en substantial contribution för den KPI som man tagit fram för den här aktiviteten. Men det räcker inte med att bara göra det, utan man måste också för den här aktiviteten kunna visa att man inte gör någon signifikant skada till de andra 5 miljömålen. Och sen måste man också kunna visa att man uppfyller vad man kallar för minimum social safeguards. Och vad betyder det här då i praktiken? Om vi ska ta till exempel kraftgenerering eller elektricitetsproduktion, så finns det en generell nivå här på att om man ska vara bärkraftig så måste man producera el till mindre än 100 gram koldioxidekvivalenter per kilowattimme producerad. Det är det tekniska screeningkriteriet. Men är man till exempel i vattenkraft så räcker det inte med det, utan då finns det ytterligare krav och för vattenkraft så säger man då att man ska uppfylla det här EU Water Framework Directive som till exempel som framförallt tar fasta på biologisk mångfald och vattenskydd, och då får man gå in och titta närmare på det då vad det handlar om. Men det kan till exempel vara hur man skyddar biologisk mångfald genom till exempel laxtrappor och hur man har sån här ekologiska flöden i vattenkraften. Och sen måste man uppfylla ILOs kärnkonventioner och FNs vägledande principer för företag och mänskliga rättigheter.
Så det här är själva ramverket. Och i år då så kom två delegerade akter, Climate Mitigation och Climate Adaptation. Och vi har också fått veta hur man ska rapportera om man är företag eller bank. Och nu tar jag det ganska grovt här, men är man ett företag, då ska man alltså rapportera på taxonomy alignment, som man säger på engelska. Och det övergripande måttet är då att man tittar på sin omsättning, alltså turnover, och identifierar hur mycket omsättning har jag som är i linje med taxonomin, taxonomy aligned turnover, och så tar jag det i relation till min totala omsättning. Det är taxonomy alignment ratio. Men man säger också att utöver det får man gärna rapportera vilken taxonomy aligned capex man har i relation till total capex. Och det här är viktigt för det är mycket mer framåtriktande. Så om vi tar bilindustrin i Europa så har de ju fortfarande en turnover, det vill säga hur stor del av sin omsättning som man säljer på elbilar eller bilar som släpper ut mindre än 50 gram per kilometer. Och det är ju kanske i storleksordningen 10, 15, 20%, även om det i Norge då är betydligt högre. Men deras capex är ju någonstans mellan 90-100% på att investera i omställningen till att producera elbilar. Så det är ett bra framåtriktat mått. När det kommer till banker däremot, och man kan säga även andra investeringsbolag, så tittar man på vilken exponering har man som är linjerad med taxonomin. Alltså hur stor del av våra lån är taxonomy aligned i relation till totala kreditportföljen. Men det finns några undantag då, till exempel sovereigns och centralbanker och liknande. Så här måste man alltså rapportera. Men den här rapporteringen är ju ganska komplex, för den ställer helt nya krav på hur man ska mäta i ett företag eller i en bank. Det måste bli aktivitetsspecifikt, och det här är någonting som varken bolagen eller banken är vana vid. Så vad kommissionen sa när de lanserade det här konceptet var att rapportering kommer behöva skjutas fram något när det kommer till taxonomy alignment. Däremot ska alla från och med 2022 rapportera sin taxonomy eligibility, alltså hur stor andel av min omsättning som är i aktiviteter som täcks av taxonomin. Så att 2022 ska både företag och finansiella institutioner rapportera sin taxonomy eligibility. Sen när vi kommer till 2023, då måste företag börjar rapportera taxonomy alignment. Men problemet för banker och finansiella institutioner är att de är beroende av rapportering från företagen. Så banker och finansiella institutioner kan inte rapportera på taxonomy alignment förrän 2024 och full rapportering 2025, även när man har till exempel investmentbolag och liknande. Så här ser man hur det är en gradvis introduktion av det här då. Så det här är lite grann vad vi vet idag och vad det som kommer. Och när vet vi att det verkligen blir så här? Vi har redan fått delegerade akter från kommissionen, och normalt sett när det har kommit en delegerad akt så vet man att nu är det klart. Men det är ganska mycket politisk storm kan man säga runt taxonomin, och anledningen till det är ju att kärnkraft och gas bröts ju ut ur taxonomin och hanteras separat just nu, och nu pågår en hel del högnivådiskussioner om kärnkraft och gas, så det enda vi vet är att den 8 december kommer rådet, alltså ministerrådet, slutligen rösta om den här taxonomin, delegerade akten, går igenom eller inte. Men vad är det då som kommer framöver? Och då kan vi väl säga att nu har vi en taxonomi för klimat och klimatanpassning. Men de här andra fyra områdena, det vill säga biologisk mångfald, cirkulär ekonomi, utsläppsförebyggande och vatten och marina resurser. Det är någonting som nu den här plattformen som jag sitter med arbetar på för tillfället. Och
I och med att man nu breddar taxonomin då till de här fyra nya miljömålen så breddar man också scopet, alltså antalet sektorer och aktiviteter. För det är inte samma aktivitet som har påverkan på klimat som kanske har påverkan på biologisk mångfald alltid. Så till exempel kom ju fiske in här, det fanns inte tidigare. Jordbruk kommer in här, det fanns inte i den första delegerade akten på heller. Och vi ser även turism till exempel, fanns inte tidigare, det kommer in. Och sen ett väldigt massa fler områden inom tillverkning eller manufacturing som ni ser här. Och det här förslaget kommer att gå från plattformen till kommissionen inom de närmsta månaderna. Och därefter förväntas en delegerad akt komma ut under första halvåret nästa år. Så där har vi att vänta. Och vill man läsa mer om detta så har det ju varit en publik konsultation på detta under sommaren. Så jag tror att den konsultationen fortfarande går att få tag i. Men det här är inte allt som görs om taxonomin. Det andra som görs det är att det har varit väldigt fokus på det gröna i taxonomin, alltså det bärkraftiga. Men faktum är att det är bara en väldigt liten del av vad som händer i bolag i Europa. Dels är det så att av alla de här aktiviteterna som täcks av taxonomin så är bara en liten del taxonomy aligned. Resten behöver man inte rapportera på. Så att ett bolag som kanske har 5% taxonomy aligned activities, de har 95 och men de kanske har då vet vi inte vad de övriga 95% är för någonting. Och här och sen finns det en del som täcker övriga aktiviteter som inte täcks av taxonomin. Och det här gör ju att det finns en ganska stor osäkerhet och risk för investerare i att förstå vad egentligen den övriga delen av företagets aktiviteter. Så att nu arbetas det på hur man ska göra en mer fullständig taxonomi. Så tanken som finns i plattformen som går som kommer komma som en rapport till kommissionen handlar om att egentligen se till att taxonomin blir mycket mer fullständig så att man ska rapportera både på det som är grönt men också på det som är skadligt i bolagets aktiviteter och de delarna som har en nivå som ligger någonstans emellan det här gröna och det skadliga. Man föreslår också att vissa aktiviteter alltid kommer att anses vara skadliga. Till exempel finns redan idag i taxonomiregleringen att kolkraft är skadligt. Och här finns ju möjlighet att lägga till fler typer av aktiviteter som inte har en förmåga i sig själva att ställa om. Kolkraft är ju ett exempel på detta, men det kan ju till exempel vara mer fossila aktiviteter. Och sen säger man att, om vi tittar längst till höger på den här bilden, att det finns ju många aktiviteter som inte har någon signifikant miljöpåverkan. Varken positivt eller negativt. Det kan också vara relevant att känna till, för det innebär ju att de här bolagen och kanske många mindre bolag som finns i de sektorerna kan säga att nej, men jag är i en sektor som inte har någon signifikant påverkan. Och då behöver man inte göra lika mycket due diligence, det ställs inte lika mycket krav på dem och på så vis så kan man underlätta egentligen för kapital att också gå till den typen av aktiviteter. Om vi då tittar på det här från ett annat perspektiv så kan man säga att det här med omställning var ju väldigt viktigt för kommissionen nu i somras. Så hur kan man då beskriva omställning med det här mer fullständiga ramverket? Jo, idag så kan man inte säga så mycket om omställning. För man kan bara säga att jag kommer bli grönare och grönare. Eller jag kommer bli mer och mer bärkraftig över tid. Om vi säger att man har ett antal olika aktiviteter där från A till D. Men med en mer fullständig taxonomi så kan man beskriva sin omställning som är skaliga, några som är mitt emellan, de här gula. Och sen har jag vissa aktiviteter som inte har någon signifikant påverkan. Och sen kan man beskriva hur man ställer om de här intermediate-aktiviteterna, de här mittemellan, to be gröna. Man minskar ner på de skadliga aktiviteterna och till slut fasar ut dem. Och de aktiviteter utan någon signifikant påverkan,
de fortsätter man att beskriva hur de ser ut. Så på så vis så skapar det här en möjlighet att beskriva omställning ur ett taxonomiperspektiv på ett helt annat sätt. Och det blir väldigt viktigt för de här skadliga aktiviteterna. De måste hitta sätt att kunna beskriva sin förbättring och det finns inte idag. Så hur kan vi skapa till exempel omställningsfinansiering som verkligen hjälper det skadliga att komma ut ur det skadliga området blir viktigt framöver. Det sista området som man jobbar på med taxonomin handlar om en social taxonomi. Och den sociala taxonomin börjar ju lite med ett blankt papper kan man säga. För den gröna taxonomin eller miljötaxonomin, den har man jobbat på länge här. Så att här finns det kanske mer svängrum i vart man kommer landa i slutändan. Men det förslag som nu som finns på skrivbordet, det är att man ska ha en social taxonomi som också tittar på olika typer av aktiviteter. Sektorer och aktiviteter. Och har två stycken underliggande ansatser. Det första är att identifiera aktiviteter som har en inbyggd stor risk för negativ påverkan. Till exempel gruvindustri och liknande. Och om man då kan visa på hur man hanterar vissa av de viktigaste frågeställningarna för sociala frågeställningarna i gruvindustrin på ett bra sätt. Då skulle man kunna visa att man har taxonomy alignment. Den andra delen handlar om att identifiera sektorer med en stor men positiv påverkan, till exempel sjukvård, till exempel medicintillverkning, till exempel boende för utsatta grupper, marginaliserade grupper och liknande. Om man då kan visa på en additionalitet i det här, då är den typen av produkter ett sätt att visa på att man är taxonomy aligned. Så det här är vad som ligger just nu och det här kommer ju arbetas på framåt, men det kommer bli förslag som går till kommissionen och kommissionen kommer sen behöva jobba vidare på detta. Så med det här så hoppas jag att jag har kunnat ge en liten övergripande bild av hur taxonomin fungerar i de bredare regulatoriska ambitionerna för kommissionen och vart vi är på väg med taxonomin in i framtiden. Så tack tusen så mycket för mig. Tack. Ja, tusen tack ska du ha. Du må bara bli lite grann för jag har ett spørsmål till dig. För det första så kom det ett spørsmål från någon som lurer på hur detta ser ut för kommunal sektor. Och det blir för drøyt och långt att gå in på det akkurat nå, så jag föreslår att dere logger dere in på energiogklima.no och ser under annonsörinnehåll. Där ligger en lång och fyldig artikel om hur detta slår ut taxonomin för kommunal sektor. Där finner information där. Så var det jag tänkte när du föredrog nå, så dreier jo dette seg egentlig, hvis det koker ned til kunnskap og informasjon, at man da fremover kan gjøre mer informerte valg egentlig, når man skal plassere penger og så videre. Men det virker jo ganske, det kan jo virke omfattende for mange, men hvordan tenker du dette ser ut om 5 år? Har man blitt vant til dette her, at dette er bare en del av det man skal når man driver inn for denne sektoren? Ja, altså, jeg tror du har helt rett i det her, at det er en veldig stor omstilling i hur man skal rapportere fremåt. Og allting her handler jo om transparens. Man sier jo ikke nej til någonting, utan det handler om at vi skal kunne gjøre bra val. Just nu og de nærmeste årene så kommer det være en enorm ansträngning för företag og finansiella institutioner at bygge om sina system og säkerställa at man kan rapportere den her informationen som behövs. Och då ska vi komma ihåg att ekonomisk information eller finansiell information har vi haft utvecklat i över 100 år i hur det ska se ut. Nu försöker vi liksom ta i kapp en väldigt lång tid där vi inte har rapporterat nästan någon hållbarhetsinformation till marknaden. Och det är klart att det blir jobbigt och det kommer vara tufft. Men jag tror att när man väl har satt strukturerna för det här, aktivitetsbaserad rapportering och fått in de här standarderna som CSRD pratar om. Om 5 år tror jag att det finns en helt annan mognad för det och förståelse.
Och det här kommer ju också driva affärsmodeller och driva förändringar i affärsmodeller, för det kommer bli så tydligt med affärsmodeller som inte riktigt har den här långsiktigheten i sig. Så att jag tror att det kommer bli fundamentala förändringar både i vart kapitalet går, men också i hur företag tänker om sig själva när de faktiskt tvingas att beskriva sig på ett mycket mer konkret sätt. Ja, det var jo egentlig godt sagt, at man får mer informasjon også om seg selv. Det er et kort spørsmål. Får taksonomien effekt allerede fra 1. januar 2022? Jeg vet ikke om jeg forstår frågan. Det börjar 2022, men informasjonen vi får da er jo egentlig ganske... Ikke meningsløs, men det er ikke mye informasjon. Vi vet, man får veta från företag huruvida de har aktiviteter i en viss sektor, och det är ju någonting som vi har ganska bra koll på redan nu. Så man kan väl säga att effekten av taxonomin kommer ju inte verkligen börja slå in förrän runt 2023-2024 när vi verkligen har riktig information om bolagen, och de finansiella bolagen måste också visa hur de hanterar den informationen och lägger in det i sina produkter. Då kommer det här börja driva kapital, hur de finansiella institutionerna försöker att öka det gröna i sina exponeringar och liknande. Så att det börjar nu, men jag tror att de stora effekterna vi kommer att se kommer att ske med en viss försening då, eller en lagg. Der er kommet et spørsmål til i chatten, så du kan jo vurdere om du har tid til å gå inn og svare på det skriftlig, Karl Oskar Olming, for vi må videre her nå, men presentasjonen din, den legger vi ut på klimastiftelsen.no, og alle som er påmeldte her i dag, de får tilsendt både opptak fra i dag og også presentasjonene. Så tusen takk skal du ha, og velkommen igjen til oss senere og så fort som mulig. Takk så mye, Anne. Ha en trevelig dag. Like måte. Og da er vi egentlig rett videre i dette tette programmet, og neste innleder har arbeidet med bærekraftig finans både i EUs taksonomi, både som fagdirektør i Finans Norge og nå som direktør i The Governance Group. Og mange aktører ser jo for seg at de må vurdere nå sitt selskap opp imot taksonomiens kriterier. Men hvordan kommer man i gang? Det er sikkert mange som nøler og tenker at dette er vrient, det er komplisert, det kan koste masse penger og arbeidskraft. Hvordan kommer man i gang? Og det skal Line Asker innlede om nå. Hvordan kan finansnæringen, investorer og næringsliv gripe det an rent praktisk når de skal gå i gang med å vurdere selskaper etter taksonomiens kriterier? Og hvilke data trenger man? Og hva kan en slik vurdering bidra til når det gjelder for eksempel tilgang på kapital og også prisen på kapital? Og hva betyr en slik vurdering for forbruker? Vær så god, Line Asker fra The Governance Group. Tusen takk, Anne, og takk for at jeg fikk være med her i dag for å prate om et tema som jeg har jobbet mye med de siste årene. Og jeg kommer til å gi en litt annen innfallsvinkel enn det Karl Oskar hadde her i sted. Jeg kommer til å se på dette litt mer fra et sånn praktisk perspektiv. Hvordan skal man gå i gang med taksonomien? Og så synes jeg, jeg synes det Karl Oskar sa i sted om at dette kommer til å kreve en betydelig innsats av mange aktører fremover. For dette er ikke helt rett frem. Dette er nye type data som selskap skal begynne å rapportere på, og det krever mye arbeid. Vi jobber i dag i The Governance Group med å hjelpe en rekke selskaper med å starte å jobbe med taksonomien, og ser det litt da fra det perspektivet. Jeg skal bare ta litt sånn bakteppe her, og Karl Oskar har jo gått gjennom en del her, men ikke sant, EUs taksonomi, formålet med det er jo å sikre at kapitalen tilflyter de grønne og bærekraftige aktivitetene. Så meningen er jo at selskaper da som kan vise til at de har grønne og bærekraftige aktiviteter og prosjekter skal få tilgang til grønn kapital. Og dette er jo helt nødvendig for at EU skal nå sine ambisiøse mål både på klima- og miljøområdet. Og så er jo dette navnet taksonomi litt sånn gresk, og det betyr egentlig klassifiseringssystem. Men på mange måter så tenker jeg at dette er egentlig, ikke sant, dette er en liste. Det er et oppslagsverk som man kan bruke som et verktøy, og der ligger det mange sånne screening-kriterier og terskler som faktisk definerer hvilke økonomiske aktiviteter som kan anses som bærekraftige for investeringsformål.
Litt bare også sånn, først om hvilke konsekvenser vi ser for oss at EUs taksonomi får. For det første så vil jo selskaper og de store børsnoterte selskapene må jo rapportere etter hvert om sin andel grønne aktiviteter. Og det man ser for seg, og som meningen er med dette rammeverket, er jo at selskaper som har grønne aktiviteter og grønne prosjekter skal få tilgang til grønn finansiering, og da forhåpentligvis også med gunstigere finansieringsbetingelser. Og så blir det økte krav til rapportering her og dokumentasjon. Så i første omgang så kommer dette til å gjelde de store børsnoterte selskapene, altså de med over 500 ansatte. Men det er ventet at alle store foretak fremover, noen år frem i tid, vil måtte rapportere på EUs taksonomi. Og da mest sannsynlig de med over 250 ansatte. Og så tror jeg ikke man skal undergrave liksom denne omdømmeeffekten som taksonomien vil ha. Fordi det er litt sånn at mange selskaper har gått ganske høyt ut på banen og sagt vi er bærekraftige sånn og sånn. Men nå må man faktisk bevise det med data. For finansaktører så blir det jo også mer transparens her. Det kommer rapporteringskrav, og det gjør at det blir mer transparens rundt hva ulike finansaktører finansierer eller investerer i. Og dette kan ha konsekvenser for kapitaltilgangen, blant annet for banker. Det kan ha omdømmeeffekter for både investorer og banker, og også, som Karl-Oskar nevnte, de utreder nå i EU om de skal justere kapitalkravsregelverket for å ta hensyn til ESG-forhold. Sånn at det er mulig at de setter opp kapitalkravene for utlån til mer, hva skal man si, brune aktiviteter og skadelige aktiviteter, men at man kanskje også kan se at man får såkalte grønne kapitalkravsrabatter på de bærekraftige aktivitetene. Så det blir spennende å følge med på fremover hvordan den konklusjonen blir. Og for forbrukere så er det jo her først og fremst at det blir mer standardisert informasjon om grønne investeringsprodukter. Så man vet mer når man blir forelagt tilbud om å investere i et fond som er grønt, så får man veldig standardisert informasjon. Er det 10% grønt i henhold til taksonomien, er det 90% grønt, etc. Bare fort også si litt om hvem taksonomien gjelder for. For det første så kommer det et krav for disse kapitalforvalterne som tilbyr grønne og bærekraftige fond, eller som markedsfører produktene sine som bærekraftige. Og de må etter hvert nå rapportere om fondenes grønne andel. Og dette er et krav som kommer via denne ESG-offentliggjøringsforordningen. Men i tillegg så må store kapitalforvaltere, investeringsforetak med videre, med over 500 ansatte, de må rapportere om den grønne andelen av de forvaltningene de har under forvaltning, altså midlene de har under forvaltning. Og så store selskap, som jeg nevnte i sted. Først og fremst så gjelder dette kravet for store noterte foretak, inklusiv banker og forsikringsselskaper. Og så er det ventet da at dette kravet vil utvides fremover. Hvordan ser så rapporteringskravet i EUs taksonomi ut? Først bare for å ta dette for store børsnoterte selskaper, altså ikke-finansielle selskap. Det er tre hovedkopier som er satt opp i taksonomien. Det første er at man må rapportere om andel omsetning fra taksonomirelaterte produkter og tjenester. Det neste er at man må rapportere på andel investeringer knyttet til taksonomirelaterte eiendeler og prosesser. Og det tredje og siste KPI-en går på andel driftskostnader som er knyttet til taksonomirelaterte eiendeler og prosesser. Og som vi har pratet om tidligere i dag, ikke sant, så er det tre ulike kategorier her. Du har de aktivitetene som er grønne, så har du de aktivitetene som er kategorisert eller som er inkludert i taksonomien i dag, men som ikke når opp til kravene for å være grønne. Og så har du alle de aktivitetene som i dag ikke er omfattet av taksonomien. Man vet ikke hva som skal til for at de er grønne, og vi kan kalle dem ikke-kategoriserte. Så det er disse tallene man må oppgi i sin rapportering. Når det gjelder finansaktører, så er det verdt å merke seg disse
disse forskjellene her. For det første så gjelder det jo disse fondsforvaltere etc. som tilbyr grønne investeringsprodukter, altså bærekraftige fond etc. For disse så må man fremover oppgi den prosentandelen som er investert i taksonomigrønne investeringer. Og det er ikke et prosentkrav for å definere som et bærekraftig investeringsprodukt, men det kommer her et opplysningskrav. I tillegg så får store kapitalforvaltere, de får et krav om å rapportere om denne Green Investment Ratio, og banker, store banker får krav om å rapportere om Green Asset Ratio, altså den grønne andelen av utlånsbalansen, aksjeinvesteringer med videre. Og så må jeg bare si litt, siden vi sitter i Norge og sånn sett omfattes av EØS-avtalen, og ikke alltid følger disse EU-tidslinjene for når regelverket trer i kraft. Det som er greit å vite er at disse regelverkene som følger av EU Sustainable Finance Action Plan, som Karl-Oskar gikk gjennom i detalj i sted, de er EØS-relevante, og norske myndigheter har varslet at disse skal implementeres i norsk lov. Og den viktigste loven her, som nå er på trappene, er denne en ny lov om offentliggjøring om bærekraft i finanssektoren, som ble foreslått da 4. juni av regjeringsapparatet. Og den implementerer EUs taksonomiforordning og ESG-offentliggjøringsforordningen. Og nå sitter vi og venter på stortingsvedtaket her, som forhåpentligvis kanskje kommer i desember. Men det er altså ikke avklart enda når denne trer i kraft. Så da er vi litt til denne tidslinjen. Og for det første, den datoen mange har merket seg er jo 1. januar 2022. Og da er jo da store børsnoterte selskap må starte å rapportere på eligible og kategoriserte aktiviteter. Men dette betyr jo egentlig bare om aktivitetene er inkludert i taksonomien, så det gir lite informasjon om hvor grønne selskaper er. Og det vil også bare da gjelde for de to klimamålene. Det er først fra 1. januar 2023, og da for finansåret 2022, at vi kommer til å få ordentlig informasjon fra selskaper om den grønne andelen av deres virksomhet. Og da også er det meningen at dette skal være for alle de 6 miljømålene. Og så fra 1. januar 2024 så er det ventet at flere store foretak vil få dette kravet. I tillegg så blir det da full rapportering for finansaktører. Og så tror vi at den norske tidslinjen vil avvike, og da trolig med ett års lag, men det vet vi ikke før denne lovproposisjonen blir vedtatt i Stortinget. Hva er en bærekraftig aktivitet i EUs taksonomi? Det er jo tre steg man må gjennom for å kunne klassifisere en aktivitet som bærekraftig. For det første så må aktiviteten gi et betydelig bidrag til ett av EUs 6 miljømål. Og de har jeg listet opp her nede på foilen. For det første er det jo dette med begrense klimaendringer, gå på klimatilpasning, bevaring av vann- og havressurser, sirkulær økonomi, forebygging av forurensing og beskyttelse av økosystemer. Så man må vesentlig bidra til ett av disse 6 miljømålene, men det neste kravet er at man ikke kan gjøre vesentlig skade på noen av de andre 5 miljømålene. Og så må man også til slutt ha gode standarder for menneskerettigheter, arbeidsforhold, korrupsjon etc. Først da, når man er gjennom disse tre stegene, kan man kalle den aktiviteten for bærekraftig i henhold til EUs taksonomi. Hvordan skal man så gå frem for å finne ut av dette for sitt eget selskap? Og nå konsentrerer jeg meg om store børsnoterte selskap som da får dette rapporteringskravet først. For det første så må man jo identifisere hvilke aktiviteter man har som er kategorisert eller som er omfattet av taksonomien i dag. Det neste steget er jo å sjekke om man tilfredsstiller disse kravene som stilles til å gjøre et vesentlig bidrag til et av EUs 6 miljømål. Og det neste steget er at man må sjekke om man faktisk tilfredsstiller kravene til do no significant harm, altså ikke gjøre skade på noen av de 5 resterende miljømålene. Og det er her vi prater om den delegerte rettsakten, for disse kravene er veldig detaljerte og spesifiserte innenfor hver enkelt aktivitet,
og de finnes i denne delegerte rettsakten som nå skal behandles i EU-rådet i desember. Etter man har gått igjennom og da sjekket om man tilfredsstiller disse detaljerte kriteriene i den delegerte rettsakten, så er det siste steget da å kontrollere at selskapet tilfredsstiller disse kravene til minimum social safeguards, altså sosialt ansvar. Og så til slutt så må man forberede rapporteringen, dokumentere de konklusjonene og fremgangsmåtene man har gjort underveis. Vi skal gå litt i detalj gjennom disse stegene for å gi litt sånn praktisk veiledning om hvordan man kan gripe det an som en aktør. Så når vi prater om her de delegerte rettsaktene, hvor vi finner taksonomiaktivitetene. Det er her to annekser, for som dere vet så er det kun for begrensning av klimaendringer og klimatilpasning. Det nå finnes konkrete kriterier. Så da må man inn i den delegerte rettsakten, og så må man se, har mitt selskap aktiviteter i noen av disse sektorene som er listet opp i disse delegerte rettsaktene? Hvis man har det, så må man gå inn og finne den spesifikke aktiviteten, og så koble det opp mot de aktivitetene man har i selskapet. Det neste steget er jo dette med betydelig bidrag til ett av EUs 6 miljømål. Og nå finnes det kun detaljerte kriterier for de to første miljømålene, så det er kun her man kan gå inn og se. Men da må man gå inn på den aktiviteten man har. For eksempel produserer man biler, så går man inn på produksjon av biler, og så sjekker man hva kriteriene er innenfor akkurat den aktiviteten. Og om man tilfredsstiller de kriteriene som er satt der. Det er tre typer taksonomiaktiviteter som er grønne i taksonomien. Og dette gjelder for begrensning av klimaendringer, som er eksempelet jeg viser her. For det første så har vi det som kalles lavkarbonaktiviteter. Det er aktiviteter som allerede i dag oppfyller betingelsene til nullutslippsøkonomi i 2050. Så det kan være nullutslippstransport som elbiler, det kan være kraftproduksjon med null eller lite utslipp, skogplanting, eiendom med lavt energiforbruk, etc. I tillegg så har EU tatt med det man kaller transition activities, altså omstillingsaktiviteter. Og det er aktiviteter som ikke i dag har nullutslipp, men som bidrar i omstillingen til et nullutslippssamfunn. Så her kan det være for eksempel hybridbiler, hybridfartøy, kraftproduksjon med lavt utslipp under 100 gram CO2, renovering av bygninger, etc. Og til sist så har vi det som kalles muliggjørende aktiviteter. Det er aktiviteter som muliggjør de to andre, men som i seg selv har utslipp. For eksempel hvis man produserer fornybar energi, som vindmøller, solcellepaneler, etc., så vil man ha noe utslipp i den prosessen, men man bidrar til å skape dette nullutslippssamfunnet som vi skal ha fremover. Bare ta med et lite eksempel på hvordan et sånt kriterie kan se ut når man går inn i denne delegerte rettsakten. Så har jeg tatt med for eiendomsutviklingsprosjekter, og det som er kravet her for at et eiendomsutviklingsprosjekt kan defineres som bærekraftig eller grønt, er at det må ha 10% lavere energiforbruk enn de nasjonale NCEB-kravene til energieffektivitet. Og dette må da verifiseres med en energiattest. Og så er det også tilleggskrav til store bygg med hensyn til lufttetthet, termisk kvalitet og beregning av globalt oppvarmingspotensial. Så når man er gjennom denne første og sett at man tilfredsstiller kriteriene, så er det neste å gå på steg 3 og sjekke at man ikke gjør noe skade på de andre miljømålene. Og dette må dokumenteres, og man må finne bevis for det, at man ikke skader noe av de andre. For eksempel så er det et krav om at eiendomsutviklingsprosjekter må hensyn til fysiske klimaendringer. Det hjelper ikke å sette opp et bygg som er veldig energieffektivt hvis det ikke tåler det ekstremværet som man venter fremover som følge av klimaendringene. Man kan heller ikke skape vesentlig skade på lokale økosystemer.
Så igjen, jeg tar det samme eksempelet her for å vise litt hvordan disse kriteriene kan se ut. For eiendomsutviklingsprosjekter så må klimatilpasningstiltak være implementert for å redusere da de viktigste fysiske klimarisikoene. Og det er jamfør denne listen som står til høyre her, som viser liksom disse ulike fysiske klimarisikoene som er viktige. I tillegg så er det krav om at 70% av bygningsavfall må gå til gjenbruk. Det er krav om sirkulære forretningsmetoder, krav til vannforbruk, og at man ikke må bygge på vernet naturområde, dyrkbar jord, skogsområde med videre. I tillegg er det krav om miljøkonsekvensanalyse og konkrete krav i forhold til forurensning. Det neste steget går på sosialt ansvar, og dette viser blant annet til retningslinjer fra OECD, FN og ILO-konvensjonene. Så for et eiendomsutviklingsprosjekt, som vi kan ta som et eksempel her, så er ikke dette prosjektet, eller kan ikke defineres som bærekraftig EUs taksonomi, hvis man ikke kan sikre at de ansatte har ordnede arbeidsforhold. Og her er det, dette steg 4 på sosialt ansvar, det ligger ikke detaljer om dette i de delegerte rettsaktene. Dette er mindre utbrodert, men det relaterer seg til både menneskerettigheter, arbeidsrettigheter og arbeidsforhold, antikorrupsjon. Og man må da vise at man har gjennomført aktiviteten i tråd med disse prinsippene. Når man så gjennom disse 4 stegene, og man har funnet de aktivitetene som faktisk er grønne og bærekraftige i henhold til EUs taksonomi, da må man forberede rapporteringen. Og det er disse 3 hoved-KPI-ene som jeg nevnte tidligere i dag, de må kobles opp mot de grønne aktivitetene man har. Og det finnes detaljerte rapporteringskrav i en egen delegert rettsakt her, som viser hvordan man som aktører skal rapportere, og det er egne rapporteringsmaler. Så mitt tips her er å gjøre seg kjent med de detaljerte rapporteringskravene i disse delegerte rettsaktene, og starte dette arbeidet med å koble finansielle data opp mot grønne aktiviteter. For det er ikke vanlig for selskap i dag å ha denne grønne regnskapsføringen, og det kommer til å kreve en del for å automatisere dette fremover. Så til slutt bare noen sånne tips på veien når man skal starte opp arbeidet med EUs taksonomi. Det vi ser er at det er veldig nyttig å involvere alle relevante interne ressurser fra start. Man trenger å ha med regnskaps- og økonomifunksjonen, man trenger å ha med de som jobber med bærekraft, de som jobber med compliance, og de prosjektlederne som kjenner til de aktivitetene selskapet bedriver i detalj, og ulike da forretningsområder. Man må også sette tilstrekkelig tid og ressurser internt. Det er tidkrevende å sette seg inn i taksonomien, og det kan by på en del uforutsette problemstillinger. I tillegg så må jo ofte regnskapssystemene oppdateres eller endres, og de bør jo også over tid automatiseres. Det vi også ser er at det er viktig å sikre dokumentasjon. Selv om det i dag ikke er noen revisjonskrav til taksonomirapportering, og det ikke kommer det helt i starten av rapporteringskravet, så er det viktig å ha en såkalt audit trail. Altså at man dokumenterer hvilke antakelser og tolkninger som er gjort. Og så til slutt, det viktige her er jo faktisk hva taksonomien medfører av endringer i næringslivet. Og da er det litt å forstå også de strategiske implikasjonene dette har for ditt selskap. Hva vil en lav grønn brøk bety for ditt selskap, og hvor ønsker vi å være fremover i 2025 og i 2030? Så med det så takker jeg for meg. Takk. Tusen takk skal du ha, Line Asker. Der kom inn flere spørsmål til deg. Vi kan ta ett av de nå, og det går ut på. Norge er jo ikke medlem av EU, men gjelder dette likevel for oss? Ja, det var det jeg var litt inne på det tidligere i presentasjonen. Altså disse rettsaktene, blant annet taksonomien, som kommer via EUs handlingsplan for bærekraftig finans, det har norske myndigheter sagt at de skal tas inn i norsk lovrett. Og det følger jo også av EØS-avtalen. Så dette er jo den lovproposisjonen som nå kom i juni, og som vi venter at de forhåpentligvis får stortingsbehandlet før årsslutt. Og da trer dette også inn i norsk rett. Men det som er forskjellen her, blir jo egentlig da at tidslinjen nok blir noe forskjøvet i forhold til hva den er i EU.
Og det er jo der man venter kanskje at det blir et års lag, da. Så, men ja, helt klart, dette kommer også til å gjelde norske aktører. Det kom også inn et spørsmål om hva med gass- og oljesektoren, men det kan vi komme tilbake til. Alt dette blir jo sendt ut til alle som er påmeldte her, som jeg nevnte, og da kommer vi også til å sende med et par artikler om de spørsmålene vi ikke rekker å svare på her i dag. Tusen takk skal du ha. Da er det neste mann inn i systemet her, og det er simpelthen en som heter Anders Gahr. Du kan bare gå og stille deg opp, for noen selskaper har jo allerede startet arbeidet med å implementere denne taksonomien, både i sin forretningsdrift og også vurdere hele verdikjeder. Og Nordnet, som er en digital plattform for sparing og investering, de har valgt å bruke EU sin taksonomi i sitt arbeid allerede. Og Anders Gahr er administrerende i Nordnet og skal innlede om hva ligger til grunn for beslutningen Nordnet har tatt om å gå i gang såpass tidlig, og hvordan gå i gang. Hva betyr dette for Nordnet sine kunder? Vær så god til deg, Anders Gahr. Tusen takk for det, og tusen takk for invitasjonen her i dag. Vi står jo midt i et grønt skifte, og det her påvirker jo også private sparere og investorer. Og det store spørsmålet er jo hvordan legge til rette med gode verktøy og god informasjon, slik at private sparere og private investorer kan ta velinformerte og veloverveide valg når det kommer til å velge bærekraftig når de skal plassere pengene sine også. Så det jeg tenkte å prøve å belyse litt her i dag, bare aller først for å sette litt kontekst, hvem er Nordnet? Og vi er jo en digital plattform for sparing og investering. Vi er bank, verdipapirforetak, livsforsikringsselskap, men alt med hensikt å tilby en så komplett plattform for sparing og investering i aksjer, fond og andre typer verdipapirer og andre spareinstrumenter som mulig. Og vi henvender oss utelukkende til privatpersoner som investerer selv direkte på internett. Så vi har jo ingen pensjonskasser eller institusjonelle kunder som har helt andre ressurser når de skal plassere pengene sine, som allerede kanskje har tatt det her i bruk i mye større grad enn det privatpersoner har gitt muligheter for så langt. Og vi begynner jo å få en fin mengde antall kunder i Norge, så det her er jo tall per første halvår, så har vi jo drøyt 300 000 kunder som tilsammen forvalter da over 100 milliarder ved å logge inn på vår plattform og velge aksjer og fond, og i stadig større grad forsøke å gjøre det på en bærekraftig måte også. Vi er jo et børsnotert selskap, vi også. Vi er børsnotert i Stockholm. Vi har virksomhet i hele Norden, men de her kravene treffer jo Nordnet også. Så vi har jo også en policy og et arbeid rundt bærekraft internt i selskapet, som er koblet opp mot FNs ulike bærekraftsmål, hvor blant annet vår visjon, og det faller veldig naturlig for Nordnet, å jobbe for å demokratisere markedet for sparing og investering, og gjøre verktøy, informasjon, finansielle instrumenter tilgjengelige for folk flest. Og i den ambisjonen så ligger det også en ambisjon om å bli den ledende plattformen for bærekraftige investeringer i Norden. Ikke det at vi skal tilhendeholde alle de bærekraftige investeringene, men legge til rette for at investorer kan velge bærekraftig på en god måte. Internt i selskapet og i kundebasen så har vi også mål knyttet til likestilling og mangfold, hvor et av målene er å få en bedre kjønnsbalanse i kundebasen, og selvfølgelig et mangfoldig miljø internt i selskapet også. Og så jobber vi i tillegg med hvordan vi kan redusere vårt fotavtrykk. Vi er jo en digital aktør, og vi er ikke et kullkraftverk, men vi kan også gjøre grep hele tiden for å redusere vårt fotavtrykk. Så det her er ting vi jobber med, og vi må også tilpasse oss de her kravene og rapportere på vår forenlighet med taksonomien når den tid kommer. Så hvordan forholder private sparere seg til temaet ESG og bærekraft? Og det er et enkelt svar på det. Det er i stadig økende grad. Og det er mange drivkrafter bak det. Du har selvfølgelig Parisavtalen, ta valget i Norge nå. Det er et veldig fokus på den grønne skiftet og den grønne bølgen, i tillegg til at sosiale medier også bidrar til at folk bygger sin egen merkevare, og folk er mer opptatt av å gjøre fornuftige ting med pengene sine og bidra til noe godt. Et ønske om å påvirke, ikke bare via kildesortering, men også via pengene man investerer. Og det er erkjennelsen også, hvis man bare ser rundt seg, hvordan man ser at vær og vind forandrer seg, i tillegg til at man ser at verdens mest verdifulle bilselskap og verdens rikeste person nå er elbiler og Tesla og Elon Musk. Så det her er jo alle drivkrafter som gjør at også private sparere og investorer tenker mer bærekraftig og mer ESG-relatert når de ser på sine investeringer.
Og det er primært liksom ut fra to dimensjoner vi ser at folk er opptatt av det her. Og det ene er litt det her med at man ønsker å gjøre fornuftige plasseringer som gir god avkastning og som er bra for lommeboka. Men det her skal også kjennes bra for hjertet. Og man ønsker å ta stilling til de endringene man står overfor og også kommunisere en eget varemerke og merkevare knyttet til det. Så det er kanskje de litt mer myke verdiene som gjør at folk tar stilling til bærekraft som tema når de plasserer pengene sine. Men det andre vi ser er jo også at man ser på bærekraft og den utviklingen vi ser som særdeles viktig som et verktøy for å identifisere fremtidens vinnere når de plukker enkeltaksjer eller skal investere pengene sine i fond. Og som er også en residual av det, hvordan man kontrollerer risiko i porteføljen sin når man følger opp den i det lange løp. Så her er det både et ønske om å gjøre godt for verden, men også at det skal være lønnsomt for investeringene sine. Og det tror jeg er veldig viktig, at det også skal være lønnsomt å velge bærekraftig. Så definitivt det vi ser blant kundemassen, og vi så det jo kanskje spesielt sterkt i fjor, hvor det var en stor rekke selskaper som ble noterte på Euronext Growth, og man så også et voldsomt rally i fornybar sektor og så videre, så da strømmet det mye penger til bærekraftige initiativer, så har jo det fått en liten korreksjon. Men kundene ønsker så definitivt å ta hensyn til bærekraftstemaet når de skal plassere pengene sine, men vi skal være såpass ærlige også og si at det her er vanskelig for folk å forholde seg til, fordi man blir bombardert av ulike begreper og ulik informasjon, og det er derfor også at det er bra nå at vi ser at det kommer en viss form for standardisering knyttet til det her da med EUs taksonomi. Men det å investere i aksjer og fond kjennes ofte vanskelig ut i utgangspunktet om man ikke skal legge på en bærekraftsdimensjon på det. Ta bare et eksempel på årsrapportene fra Nordnet da, i 2020, hvor vi har en vanlig årsrapport da, på en par 300 sider, men så har vi også en årsrapport som er knyttet til bærekraft på 100 sider. Og det er utfordrende nok for folk flest å gjøre en fundamental analyse eller en cashflow-analyse og forholde seg til PE-tall og pris-boktall om man ikke også skal ta inn bærekraftsdimensjonene. Så at, det er vel litt utfordringer også med så mange kunder som vi har, at det er ikke ett svar på hvordan man tilbyr verktøy og informasjon til retail-markedet, men man har ulike tjenester til ulike kundegrupper, så at man dekker de ulike behovene. Og vi har jo startet denne reisen i Nordnet ved å forsøke å tilby verktøy og tjenester og informasjon på nordnet.no for å hjelpe kundene når de skal navigere både den finansielle jungelen, men også bærekraftsjungelen. Og som det var inne på i innledningen her nå, så har jo vi fått på plass i alle våre fondslister og på alle fond denne klassifiseringen i henhold til taksonomi, om de er mørkegrønne eller lysegrønne fond og så videre. I tillegg til at man jobber med ulike screening-verktøy, sånn at man kan velge bort uønskede investeringer som man ikke tror er bra for fremtiden og så videre. Og går man inn på de spesifikke fondene, så tilbyr man mer detaljert informasjon om ulike tematikker innenfor ESG. Og selvfølgelig en viktig komponent her også er å tilby god informasjon om hva er det her for noe, og hvilke konsekvenser man har det her for den investeringen du gjør. Men det her er nytt ennå, og det er jo viktig å understreke at utfordringen med å putte liksom en grønn label på en 200-300 siders rapport, hvor det også er ulike ting som er viktige for ulike bransjer og for ulike selskaper, så at det er fort gjort å sammenligne epler og pærer og så videre i denne sammenhengen, og det er mye informasjon som man skal forstå før man kan ta veloverveide beslutninger. Men jeg synes allikevel at på en måte vi har startet en reise hvor man både har tilgjengeliggjort enkel informasjon i form av labels som gir deg en klar indikasjon på innretninger på et fond fra et bærekraftig perspektiv, i tillegg til at man også kan bygge ut med mer detaljert informasjon for den som ønsker å gå i detalj på det.
Så det her er der vi har startet på fondsområdet. Når det kommer til enkeltaksjer, da, så har vi jo ingen ESG-data på vår hjemmeside for enkeltaksjer per dags dato, men det er noe vi jobber med, og som det ble nevnt i noen foredrag her tidligere, så vil jo de store børsnoterte selskapene blir truffet av det her forenligheten med taksonomiregelverket i starten av 2022. Og da vil man jo da for Equinor på skjermen her for eksempel få at de er 30% forenlige. Så du får en viss form for klassifisering og en label på det også. I tillegg til at vi selvfølgelig også titter på uttrekk av annen type relevant ESG-data. Som vi presenterer jo regnskapstall og fundamentale tall for selskapet, men vil også kunne trekke ut og vise fram detaljerte ESG-data. Tall for selskapene. Men det her er en reise som man bare så vidt har startet. Jeg tror vi kommer til å se, eller helt sikker på at vi kommer til å se flere tjenester og verktøy for å hjelpe private sparere og investorer å navigere både finansielle investeringer, men også i et bærekraftig perspektiv i tida som kommer. Men det er viktig å understreke at ulike kunder vil ha ulike behov, og tjenestene sin utforming må ta hensyn til det. Det store sparemarkedet er like lite interessert å grave ned i en 200-siders ESG-rapport fra et selskap som de er interessert i å grave ned i årsrapporten for selskapet. Så der må man ha enklere verktøy med de svakheter det har, sånn som labels og så videre, mens man har mer aktive og interesserte investorer som ønsker en full stack med ESG-informasjon, kanskje muligheten til å x-raye din portefølje hvor du får se hvordan ditt fotavtrykk og ditt impact er, både for dine aksjeinvesteringer og dine fondsinvesteringer going forward, og muligheten til å gjøre endringer basert på det. Så det var veldig kort litt om hva vi gjør på dette området, og det som jeg hadde tenkt å nevne her i dag. Tusen takk skal du ha. Og det var en ting du sa som jeg synes var veldig viktig, og det var mye av det du sa var viktig, men det er en ting, og det som man må huske på, ting må være lønnsomt for å være bærekraftige. Men er det sånn, tenker du, at hvis man er litt tidlig ute her, at det kan bli en form for et konkurransefortrinn? Det å gå tidlig i gang med taksonomien, det å gå tidlig i gang med å gi mer informasjon til kundene da? Det tror jeg så absolutt. Så lenge kundene og investorene er interessert i å gjøre bærekraftige valg, så er vi også avhengig av å få den informasjonen både fra selskapene og fra fondsleverandørene. Og har man ikke den klassifiseringen, så er man kanskje ekskludert allerede fra startpunktet når kunden skal gjøre sitt valg da på et fond eller en enkelt aksje. Og vi leste vel her forleden i en artikkel på energi og klima at det har vært litt sånn trøbbel med å komme i gang med dette og finne ut av, spesielt dette med fond. Og du nevnte, er fondet 10% grønt eller 90% grønt, som forrige taler her snakket om? Dette er veldig vanskelig, men her vil man da etter hvert kunne skjønne, er et fond egentlig kanskje 100% grønt eller 80%, at man kan få informasjon om det? Ja, og man leser jo at, som det naturligvis blir da, når man skal sette ett stempel på noe, at det er jo litt kritikk knyttet til den grønne labelen der også. At man forventer jo kanskje også at det her regelverket, skruen skrues til litt, og at man blir litt mer presis i den grønnfargen sin når man stempler fondet også i fremtiden. Så det som er bra med det, at man får en felles standardisering, fordi det man så tidligere var at ulike private aktører har prøvd å komme med sine egne labels, og hva definisjonen på hva som var bærekraftig, eller hva som fortjener, tjent en label, det variert litt fra aktør til aktør. Nå kommer det et standardisert regelverk som det må jobbes videre med i fremtiden, som alle må forholde seg til, og det tror jeg er bra for allmennheten. Takk skal du ha. Det er helt sikkert bra for allmennheten, fordi at det er ikke alltid lett å vite om man blir grønnvasket eller ikke, om man blir lurt eller ikke. Så takk skal du ha. Da skal vi gå videre til neste innleder. Det skal dreie seg om MiFID 2 og egnethetsvurdering. Og MiFID 2, det er jo en sentral EU-rettsakt for reguleringen av foretak som tilbyr tjenester knyttet til finansielle instrumenter som for eksempel obligasjoner, derivater, aksjer og fondsandeler. Og EUs såkalte MiFID 2 stiller nye krav til ansatte i finans. Nå må kundenes preferanser innen bærekraft altså kartlegges i forbindelse med rådgivning om for eksempel investering. Hva innebærer dette i praksis? Det skal Andreas Lovsov svare på. Han er advokat og partner i forretningsadvokatfirmaet Skjøtt, og har innledet om dette mange ganger. Vær så god, Andreas Lovsov. Tusen takk. Så skal jeg beklage at jeg ikke fikk vært her i dag, og tusen takk for invitasjonen. Så skal jeg forsøke å dele presentasjonen her.
MiFID 2 og bærekraft. Nå har vi hørt mange gode foredrag og innledninger om viktigheten av det som kommer fra EU, og hvor kompleks og stort dette er. Dessverre så tror jeg kanskje at jeg vil fortsette på den trenden. Jeg skal ikke bruke min tid på å gjenta hva er det som, hvorfor kommer dette, og hvorfor dette er viktig. Det jeg derimot har lyst til å gjøre er å sette det litt i kontekst, fordi det vi nå har hørt mye om er taksonomien, vi har også hørt litt om SFDR, og dette er jo deler av en større tiltakspakke som kommer fra EU knyttet til bærekraftig finans, hvor hele formålet er å reallokere store mengder kapital til det som da er bærekraftige investeringer for å nå de ulike klimamålene man har satt seg. Og for å forstå hvordan dette skal skje, så må man se egentlig på helheten i det som kommer. Taksonomien gir opplysningskrav og definerer også hva er det som på en måte er miljømessig bærekraftig etter taksonomien. SFDR pålegger visse opplysningsforpliktelser på diverse finansielle aktører, både rådgivere og forvaltere. Men det er også en rekke andre regelverk som kommer, som er viktig å forstå for å se hvordan tror vi dette totalt sett vil slå ut. Og sånn som for eksempel Anders sa også, så er det jo klart at man har kanskje ikke sett det at så mange privatpersoner egentlig begynner å stille så mange spørsmål rundt dette enda, eller har hatt muligheten til å sette seg inn i regelverket på en tilstrekkelig måte, mens foreløpig så er det kanskje forbeholdt de store aktørene. Det jeg skal snakke litt om i dag, endringene til MiFID 2, vil nok være med på og bidra til at flere privatpersoner vil få et fokus på dette, og vil få et økt forhold til hva er det som egentlig nå er grønt eller ikke, etter det som kommer fra EU. Først litt om MiFID 2 og hvordan det er i dag, og hva som nå skjer. MiFID 2 er jo dette europeiske direktivet, som er gjennomført i stor grad i norsk rett gjennom verdipapirhandelloven og gjelder for alle norske verdipapirforetak og diverse andre aktører som yter investeringstjenester. Det er utfylt ved en rekke rettsakter, herunder denne delegerte kommisjonsforordningen 2017-565, som knytter seg til, eller som oppgir nærmere vilkår og regler for organisatoriske krav og vilkår for drift av verdipapirforetak. Det som nå er vedtatt i EU, og som skal anvendes fra august 2022, er en endring til den kommisjonsforordningen, hvor hele essensen er at nå skal bærekraftsfaktorer integreres i verdipapirforetakene, tilsvarende med bærekraftsrisikoer og bærekraftspreferanser. Det skal integreres både i de organisatoriske og de operasjonelle kravene. Som vi kommer litt inn på, så vil det her skape ganske mange spørsmål, men det vil også medføre et vesentlig økt kompetansekrav til ansatte, knyttet til hva er det nå som defineres som bærekraftig fra EU, og da er det ikke bare taksonomien som er viktig å se hen til. I Norge så vil dette også gjennomføres. Det er såkalt EØS-relevant, så den vil innlemmes og gjennomføres i Norge. Det vil bli gjort ved forskrift på samme måte som dagens kommisjonsforordning er. Ofte så får vi spørsmål om hvilke handlingsrom har vi, eller nå må Norge lobby for å få andre typer regler, eller for å tilpasse de bedre til norsk næring og den type ting. I likhet med det aller meste som kommer fra EU knyttet til bærekraft, så kommer det i såkalt forordningsform, det vil si at det er veldig lite handlingsrom. Det skal gjennomføres likt i hele EU, og det har en selvstendig verdi. Dette gjelder tilsvarende her. Det er ingen nasjonale handlingsvalg, og det er derfor heller ikke behov for noen særlig vurdering fra norsk side. Det som er et poeng som kommer særlig på spissen i Norge, er jo dette som også Line var innom tidligere, at vi får en liten forsinkelse i Norge på gjennomføringen. Og siden hverken SFDR eller taksonomien er gjennomført i Norge, så ser heldigvis norske myndigheter at det er et problem å gjennomføre i hvert fall dette her før det andre regelverket har trådt i kraft, fordi, som vi kommer tilbake til, dette viser i stor grad til SFDR og taksonomien også.
Så det vi kan håpe på at man får en samtidig gjennomføring av dette og SFDR i Norge. Det vil gjøre det enklere for alle sammen. Det ganske teknisk det som skjer, så jeg skal ikke bruke så mye tid på akkurat det. Jeg har mer lyst til å knytte noen bemerkninger til sånn overordnet de viktigste områdene som dette må hensyntas på. Og også vise hvordan koblingen til SFDR og taksonomien er, for det er det som kommer til å ha stor betydning for kompetansekravene. For det første så må man nå inkludere bærekraftsrisiko eller sustainability risk i de organisatoriske kravene til foretakene, det vil si i rutiner, rapportering, kompetansekrav og så videre. Sustainability risk er definert i SFDR og omfatter egentlig det som man normalt sett har sett på som ESG-faktorer, men definisjonen er knyttet da til den type ESG-faktorer som kan ha en vesentlig negativ effekt på investeringene. Og dette er et litt sånn en liten hodepine, fordi, og det knytter seg også til SFDR og mye av det andre regelverket også som kommer. Veldig mye av det som kommer fra EU på dette området er skrevet som at det er fokusert på investeringer og investeringsbeslutninger. Men nå skal foretakene, uavhengig av egentlig hvilke tjenester de yter, integrere dette i de organisatoriske kravene og risikostyringsfunksjonene. Så når man da har en definisjon av sustainability risk som koblet opp til en negativ effekt på investeringer, så det åpenbart at det vil ikke passe like godt for alle foretakene. Vi har hatt det samme utfordringen med SFDR for eksempel. Så her håper vi jo på at det kommer ytterligere veiledning, selv om mye av den veiledningen som har kommet fra EU ikke nødvendigvis bare oppklarende, ref for eksempel en Q&A-en på SFDR i sommer. Så jeg tror jeg man får en liten jobb om å tenke litt igjennom, men det som viktig jo at man må nok se det litt opp mot formålet bak reglene og lese det med det for øye. Tilsvarende så skal man integrere dette i risikostyringsfunksjonen, og den blir nok litt lettere sett hen til definisjonen av bærekraftsrisiko. Det viktigste punktet her, det nok det neste, og det det at alle foretak som nå yter investeringsrådgivning eller aktiv forvaltning må som kjent foreta en egnethetsvurdering av kundene. Når man gjør det, så må man innhente en del informasjon for å vurdere om dette finansielle instrumentet som man enten rådgir på eller investerer i, egnet for kunden på bakgrunn av informasjonen man har innhentet. Nå blir det et krav om at når man gjennomfører egnethetsvurderingen, så skal man hensyn ta også kundens risikotoleranse og eventuelle bærekraftspreferanser. Det kommer jeg tilbake til på neste side, hva det for noe. Det blir veldig viktig. Og det blir også nå et uttrykkelig krav om at dere har rutiner og prosedyrer som sørger for at de ansatte skjønner hva man gjør, hvilket helt åpenbart. Men herunder eventuelle bærekraftsfaktorer som man vurderer i forbindelse med tjenesteytingen til kundene. Så dette noe som skal kunne ettergås av relevante tilsynsmyndigheter, det vil si til Finanstilsynet i Norge, for å se om har foretakene faktisk tilstrekkelige rutiner og prosedyrer, men skjønner de ansatte faktisk hva de rådgir på her hva gjelder bærekraft. Og dette noe helt nytt. Så hva da bærekraftspreferanser? Det blir nå legaldefinert. Det ikke lenger fritt frem å på en måte spørre litt vagt om hvilken ESG, hva viktig for kunden, hva slags type, det eksklusjon, det den type ting, hvor det har vært masse variasjoner. Bærekraftspreferanser blir nå uttrykkelig koblet opp til SFDR og taksonomien. Definisjonen av bærekraftspreferanser ser vi her, og det omfatter blant annet enten da et finansielt instrument hvor kunden har besluttet at en minimumsandel skal investeres i investeringer som kvalifiserer som kallet grønne etter taksonomien, eller to, et finansielt instrument hvor kunden har besluttet at en minimumsandel skal investeres i sustainable investments etter SFDR, eller tre, et finansielt instrument som vurderer såkalte principal adverse impact, som også SFDR.
Så det som blir veldig sentralt her, dette kan vi bruke veldig mye tid på, men det har vi ikke. Det som blir veldig viktig her å forstå forskjellen mellom environmentally sustainable investments etter taksonomien. Det altså det som vi har hørt tidligere. Hva det som på en måte grønt etter taksonomien? Og hva det som sustainable investments etter SFDR? For det noe annet. Det en egen definisjon i SFDR. Og det det som på en måte klassifiserer fondene og andre finansielle produkter i henhold til denne mørkegrønn, lysegrønn og nøytrale kategorien etter SFDR, som det også har vært litt kritikk mot den labelingen. Og her det ganske mange spørsmål som oppstår, og det kommer til å bli mange litt vanskelige vurderinger, fordi artikkel 8-fond, det som man ofte har sagt lysegrønne, de ikke automatisk kvalifisert som eller til å kunne falle inn under en kundes bærekraftspreferanser etter dette. Da må det være en minimumsandel som skal investeres i sustainable investments, og det det ikke alle artikkel 8-fond som gjør. Så dette noe som ikke bare foretakene og ansatte må skjønne og sette seg inn i, men det også viktig for de som faktisk skal etablere fond eller markedsføre de, at dette noe som nok kommer til å legge litt føringer på investorappetitten, i hvert fall fra kallet privatpersoner fremover. Og det tror jeg egentlig var tiden vi hadde. Da sier jeg takk for meg, og så det bare å si fra hvis det noen spørsmål. Ja, takk skal du ha, Andreas Lovsov i kjøtt. Jeg tror vi sier det sånn at takk skal du ha for denne gangen, og du vet jo at vi inviterer deg igjen stadig vekk. Og for de som vil lese eller høre mer av det du har sagt, så kan de logge seg inn på finansforbundet.no og bare søke på navnet ditt. Da kommer det opp to opptak av to kurs du har holdt under vignetten Just Add Finance. Med to viktige og gode temaer der, 2-3. Og også på energi og klima sin nettside så ligger det et langt intervju med deg om taksonomien, og også noen innlegg du har skrevet om MiFID 2. Så det kan jeg bare anbefale. Så takk skal du ha, og velkommen igjen, Andreas Lovsov. Da går vi videre, og med i studio her så har jo vi da Nanna Ringstad, som fagansvarlig i bærekraft i Finansforbundet her på huset. Og du har jo arbeidet med dette temaet veldig lenge, egentlig. Så da spørsmålet til deg. Det jo åpenbart at EU sitt arbeid rundt dette får store konsekvenser, både for næringslivet og for norsk finansnæring. Og ikke minst alle de som dere organiserer, som jobber i finansnæringen. Og hvor skal man begynne når man finansnæring her, tenker du? Altså, først tenker jeg at jeg skal si at dette med taksonomien og EUs arbeid med bærekraftsbalans jo omfattende og krever mye av selskaper, men det også spennende forretningsmuligheter og ikke minst attraktive og meningsfulle arbeidsplasser. Vi vet jo at ansatte viktige endringsagenter og pådriver for omstilling både i møte med kundene, men også i egen virksomhet. Men det som det skorter på, det strategi og rapportering ofte på plass, men implementeringen, og det jo Andreas litt innom i sitt innlegg også, dette med å få det til i praksis og gå fra ord til handling. Og da ser vi jo at det med kompetanse kjempeviktig, og der man langt ifra mål. Våre undersøkelser viser jo at finansansatte i økende grad motivert til å jobbe med bærekraft og klimarisiko, men at de føler selv at de mangler mye av kompetansen. Kun 16% svarte at de hadde god nok kompetanse til å gjøre den jobben ut mot kundene, som Andreas nå forteller blir et krav i EU om mindre enn ett år. 30% har ikke den kompetansen, og Finans Norge har jo en lignende undersøkelse som går på selskaper, og der var det 9 av 10 selskaper som sier at de trenger ansatte med nettopp denne kompetansen de neste årene. Så her det mange muligheter, og så har jeg også skjønt når jeg snakket med en del toppledere i både investeringsselskaper og så videre, at de ansatte synes det motiverende å jobbe med dette, og at mange må legge seg det på minne også, ja, både når det gjelder kompetanse, men også kanskje vri virksomheten litt da. Være med og bidra til å skaffe alle den kapitalen som trengs for energiomstillingen de neste 30 årene. Nettopp. Det ikke småtteri? Nei, og det jo mange som har startet med gode kompetanseuttag, men det vi, så bortsett fra et par gode eksempler, så ser vi jo at det ikke omfattet nok, det settes ikke av nok tid til å faktisk lære opp de ansatte innenfor disse temaene, og som nå også skal da ha oversikt over taksonomien og SFDR til å ta det ut mot kundene. Så her gjelder det ikke henge etter, rett og slett. Så da har vi fått et dypdykk i EUs taksonomi i dag fra et selskapsperspektiv. Men hvis man da snur på det, hva betyr taksonomien for det man kan kalle folk flest, eller for deg og meg?
Ja, nettopp. Altså taksonomin, og det snakket jo Karl-Oskar også om, den skal jo gå som en rød tråd gjennom hele EUs arbeid med bærekraftig finans. Og den skal også være grunnlaget for nye standarder. Og for folk flest så blir det tydelig etter hvert når vi får en miljømerking av de finansielle produktene som kvalifiserer til en merking, altså eco-label. Så eco-blomsten skal brukes til det. Så det blir tydelig, og så vil det jo være enklere for folk å se hvordan pensjonspengene sine er investert med hensyn til en fremtidig tråd med Parisavtalens mål. Men det kan også bety at man bør ha oversikt, til eksempel hvis man skal kjøpe en ny bil. Altså disse kriteriene som Line snakket om, altså hvordan vil biler fremover klassifiseres? For det er jo både viktig for kloden, men det er også viktig av privatøkonomiske hensyn den dagen du skal selge en brukt bil, som da kanskje klassifiserer helt brunt, da, for å si det sånn. Så her er det mye man skal tenke på, og hvis man ser dette i et litt makroperspektiv, da, hvordan ser hele systemet ut for omverdenen? Altså for omverdenen så handler jo det om at vi fremover enklere vil se hvor godt posisjonerte selskaper er, og hvor store omstillinger de må gjennom for å levere på målene i Parisavtalen, EUs klimamål. Og det er jo veldig viktig kunnskap, både for kunder og eiere og investorer, men også for myndigheter og politikere her til land som skal få fart på den grønne omstillingen her i Norge. Så jeg tenker at her ligger det masse spennende muligheter, men det er en lang vei å gå for vi er i mål. Men samtidig så må vi rett og slett bare gripe an dette og bygge kompetanse stein for stein. Så da kan man vel egentlig oppsummere Nanna med at her blir det etter hvert ingen steder å gjemme seg for de som ikke har sine regnskaper i orden. Vi må si takk for i dag. Så er det mye stoff å lese om akkurat dette her på Energi og Klima, og også på Finansforbundet sine nettsider. Og har du lyst til å abonnere på nyhetsbrevet Klima og Finans, så kan du bare sende en melding på e-posten jeg har sendt ut til dette møtet i dag. Ellers kan du logge deg inn på energioglima.no under nyhetsbrev og få et abonnement der. Da får du stoff tilsendt jevnlig om dette. Også del av det felles prosjektet vi har sammen med Finansforbundet. Så hjertelig takk til gode innledere, hjertelig takk til alle dere som var med. Og så skal jo Finansforbundet og Klimastiftelsen lage flere webinarer over jul, så det er bare å følge med og melde dere på. Tusen takk for i dag.